Start dagen med Nutella. Franske pannekaker passer veldig bra med Nutella. Også det er veldig enkelt til å gjøre. Du bare trenger mel, egg, melk, sukker og smør. Også selvfølgelig Nutella. Du bare trenger å smøre det oppi. Og bruk en kniv og smør sånn. Du kan jo bruke også frukt, men jeg skal bare bruke Nutella i dag. Det er jo kjempefin dessert. Du kan dele med barna og på helgen. Sånn. Og så brette sammen. Og legg den der. Voilà, ferdig! Det finnes også et sunnere alternativ med Nutella. Nå har jeg lagt på bananer. Så tar jeg bare litt Nutella i midten. Så dupper man. Nutella passer til alt.